Nei, nå hadde du vært godt med en øl. Skal vi se om jeg har noe øl på tapp her i dag, da? Hallo, folkens. I hånda så har jeg et stout og porterglass. Skal vi se om jeg har en slik øl her? Oi, ja da. Her har jeg jo en Kinn Strandgata Export Stout. Der har vi den. Sånn. Dette ølet har jeg brygget med hjelp fra Espen Lothe i Kinn Bryggerier. I denne videoen så ser vi på hvordan oppskriften er laget, og vi skal brygge ølet. Og denne bryggedagen gikk det litt galt. Yes! Da bryggedagen endelig her. Vi skal da brygge Kinn Strandgata Export Stout. Med hjelp fra Espen Lothe i Kinn Bryggeri. Det tidlig søndag morgen. Jeg har nå akkurat vært ute og knust maltet. Så det tre bøtter med malt bak meg her. Pluss en pose med flakede produkter. Flaket skal ikke knuses. Der meskevannet akkurat varmet opp til 50 grader, som jeg velger som temperatur, og jeg skal meske inn. Så da det bare å finne fram maltrør og sånn, og så fyller vi på. Oppi med dette maltrøret, så det disk og duk. Sånn. Skal vi bare ta en liten gjennomgang av maltet først. Her det da de lyse maltsortene oppi disse to bøttene. Så det da flaket. Og så det svarte maltet skal oppi til slutt, bare den siste delen av prosessen. Såkalt mash capping, for å unngå en sånn besk smak. Da det bare å få det oppi. Stopper der, og så rører vi det inn. Som vanlig, man tar seg litt god tid når man skal ha i maltet, sånn at man vet at alt blir vått. Nedi her. Dette trenger man ikke å rushe. Da risikerer man at det blir noen sånne tørre klumper inn her, og så får du ikke det utbytte du skal. Det var alt lyse malt oppi. Da blir det fullt. Passe på så det ikke kommer over bord. Altså over maltrøret og ned i selve speilet. Her det viktig å skille snør og bart. Og da har jeg fått vetet det lyse maltet. Da det flakede som skal oppi. Får vi se. Da blir det fullt opp her. Vanligvis så hadde man jo ikke kunnet fylt speilen fullt så full. Men på grunn av denne spesielle disken som vi skal bruke i dag, så kommer det til å gå bra. Nei, jeg får røre det litt inn. Sånn, så fullt blir det. Ja, slags frokostblanding. Jeg ble nesten litt sulten av å se det, men dette skal bli øl. Da har jeg rørt ut saltene i litt vann for å få løst det skikkelig opp. Hvis man bare har tørt pulver oppi her, så blir det ikke skikkelig løst ut. Man i hvert fall helt sikker på at man får løst ut når man gjør det på denne måten. Sånn, oppi med dere. Fikk vi litt melk oppi frokostblandingen vår, faktisk. Sånn, da vi altså klar til å sette på denne Yield Increase-disken fra Backbrewing. Sånn, og så skrur man det da bare sammen med den vanlige mutteren til speideren. Sånn, passer bare på at det sitter godt. Da maltet fylt. Og vi starter. Da ser det litt annerledes ut her da, når man starter opp. Man får en fontene fortsatt. Man
kanskje ikke like fin. Da skal det stå og meske seg, og jeg har tenkt å meske et par timer i dag. Og så, som sagt, på slutten så skal jeg da ha oppi det svarte maltet, sånn at det ikke blir en sånn hvit stout, men en svart stout. Ok, på med lokket. Ses om en par timer. Yes, da er meskingen godt i gang. Har stått litt over en time nå. Så som jeg sa i innledningen, så har jeg fått litt hjelp av Espen Lothe fra Kinn Bryggeri til å finne oppskriften til dette ølet. Det hele begynte med at i julen 2019 så drakk vi en flaske med Kinn Strandgata Stout og syntes den var veldig god. Og da var jeg frekt nok til å sende en e-post til Kinn Bryggeri hvor jeg lurte på oppskriften. Da fikk jeg jo da svar fra selveste Espen Lothe at på hjemmesiden til Kinn så står det da hvordan ølet er bygd opp. Det står hvilke ingredienser de har brukt, men det står ikke mengder. Så når jeg da hadde blitt sendt i retning til Kinns hjemmeside hvor ingrediensene sto, så gikk jeg inn i Brewfather og puttet ingrediensene inn der. Så jeg bygde da opp en oppskrift der, bytta ut jern til, det er jo antagelig samme stammen, i stedet for White Yeast så er det da White Labs sin engelske gjær, 007, antagelig såkalt etter James Bond. Satte jeg det inn i Brewfather, sendte oppskriften til Espen Lothe, spurte, er dette sånn cirka riktig, eller? Hvor han da svarte, med en gang, tredje juledag, på, ja, du bør jo heller gjøre sånn og sånn og sånn, og jeg stilte spørsmål til, skal man da, altså for å få riktig farge, så måtte det veldig mye røstet roasted barley til. Jeg synes det hørtes litt mye ut da, det kommer til å bli litt sånn besk og litt sånn stram smak av det. Men Espen svarte at, nei da, det er kun den mørke maltsorten vi bruker, og det blir bra. Og så justerte han meg, hjalp han litt med mengde syremalt og litt sånn, og jeg stilte også spørsmålstegn til, skal man virkelig bare bruke East Kent Golding humle? Den har jo veldig lav alfasyre, cirka 5%. Og da skal man jo ha veldig mye da, for å komme opp i 68 IBU. Så jo, det var bare det de brukte. Ja, man trenger mye. Så der fikk jeg utrolig kjapp og god hjelp av Espen Lothe. Han kunne jo ikke dele oppskriften sin 100%, det skjønner man jo, dette er jo et kommersielt brygget øl. Men han dyttet meg i hvert fall kraftig i riktig retning og fikk en tommel opp på den oppskriften som jeg nå brygger her i dag. Og den oppskriften ligger selvfølgelig i beskrivelsen under på videoen her. Så det er da forhistorien til hvorfor jeg brygger akkurat dette ølet her i dag. Da er det 100 minutter siden hovedtrinnet på 68 grader startet. Og når jeg da tenkte å skal meske i 2 timer, så er det da 20 minutter igjen, og da er det på tide med det svarte maltet, roasted barley. Jeg har også satt på skyllevannet. Så her er det som skal gi ølet vårt karakter, får vi se, både farge og smak. En herlig røstet smak får vi håpe at vi får. Så da må jeg da avbryte meskingen. Oi, fikk en liten salutt. Da ser det sånn ut oppi her, så får vi ta på seg handske da, litt av pysehandske, siden det varmt oppi her nå. 68 grader. Skal vi se, den lille der oppi. Og så oppi med dette her, og så setter jeg det til side. Siden jeg bruker denne Yield Increase-disken da, så er det jo nå, ser vi jo at det er plass til mer malt oppi her. Så nå er jeg litt i tvil. Skal jeg bare ha det maltet oppi også? Eller skal jeg spa ut litt av dette maltet her, som egentlig er jo på en måte ferdigmesket, sånn at det da blir litt romsligere når jeg har oppi svarte maltet. Det er jo gøy å teste litt da, hvor mye maltet er plass til med den Yield Increase-disken. Så og siden dette her har nå stått i 100 minutter av meska, som er jo på en måte mer enn det man egentlig trenger. Så
gir jeg deg oppgangsvarte. Håper jeg har plass. Ja, det blir bare akkurat. Håper jeg det blir akkurat. Så jeg dytter det litt utover. Får jeg da på lokket, eller disse ristene, nei, disken. Sånn, og ser ut som at det helt litt kaffe oppå her, men det jo ikke det. Skulle jeg ha tatt litt vørter ut av kranen og liksom veta det litt. Sånn at jeg vet at alt blir, håper å si, satt i produksjon her, at det ikke noe tørre områder. Ja, det skal det jo ikke å gjøre det, så jeg tømmer av litt, jeg. Ja, sånn ville jo fargen vært da, hvis jeg ikke hadde oppi dette svarte. Suppa vår klart, holdt jeg på å si. Frokostblandingen vår har nå fått kaffe og frokostblanding etter nå. Da vil vi se. Da det bare å sikte. Sånn. Da fortsetter vi meskingen. Spennende å se hvordan fargen har blitt, da. Fy faen, det her var noe annet. Sinnssykt, altså det var jo... Det tok jo ikke to sekunder engang, altså det var med én gang. Bang! Så var det kølsvart. Da blander det seg i resten av vørterne nedover. Ser jo nede her nå at det er jo blitt helt svart, det man ser rundt kanten her også. Da det bare å vente på de siste 20 minuttene da, med mesking. Jeg hadde altså svarte malte oppi bare de siste 20 minuttene av meskingen nå. For at det ikke skal bli en sånn overdreven beskhet av det. Da har jeg meska i 2 timer, siste 20 med det svarte malte. Da vi klare for å skylle. Da det bare å finne fram utstyret. Pumpa med her. Koble på med disse quick disconnectene. Denne manifolden. Så det klart for å heise maltrøret opp. Må jeg bare trikse litt. Jeg må bare sette ned tida, for jeg har jo satt mye mer enn 2 timer mesk egentlig på speideren. Så nå må jeg bare sånn, få den rett opp på neste steg. Sånn, og da har jeg selvfølgelig glemt at vi skal ha 10 minutter utmesk også, så da venter vi litt til. Herregud. Jeg hadde ikke helt fokus her i dag, kjente jeg. Man må være konsentrert når man brygger øl. Men heldigvis så passer jo speideren på meg her da. Når jeg hadde glemt det, så huska denne. Da kommer vi tilbake straks og skal ha skylling av ølet. Børteren. Ja, da vi altså på vei opp til utmesk, så det var jo bra at speideren passet på meg. Det jo nesten som å ha en egen verge. Sånn, da vi straks ferdig. Der. Nå den ferdig meske. Sånn ser det ut her. Det ser litt griset ut egentlig, men dette blir jo nydelig. Se at det ser veldig klart ut da. Veldig klar og fin vørter. Skal vi se, da vi ferdige. Remove the malt pipe. Yes, ok. Hva jeg sier da. Sånn. Den lille der, må vi passe på. Også oppi med dette litt grisete greiene. Sånn, legger det der i vaskene. Og da ser vi at det renner nedover her, og da det bare å heise opp. Skal vi se, da fester vi på den der. Og så heiser vi den litt opp. Sånn, få den rett under.
Gavin. Da låser jeg den fast der først. Sånn, når den heist opp, så tar jeg bare og liksom rufser til litt oppi her. Da er det klart for å legge den oppi. Og så starter kyllinga. Setter på kranen på den, sørg for at den åpen, og så starter jeg den pumpa. Og da kommer det ut her oppe, sånn, og så bare justerer jeg ned flowen. For det kommer ikke til å renne så fort gjennom her, tenker jeg. Noe sier meg at det kommer til å ta lang tid å skylle i dag. Flakede produkter spesielt gjør det, så mesken blir jo som en sånn der tapetlim. Det blir så klissete, utrolig klissete. Og da blir det seikt, og da går det treikt. Kan hende det går treikt, men det går noe i hvert fall. Ja, det går faktisk overraskende lett igjennom. Det var ikke så treikt som jeg frykta. Det er jo fint. Ja, det var kanskje litt overilt av meg å si at her gikk det fint i dag. For nå jeg måtte stoppe kyllinga. Bare lagt den over på siden sånn at det ikke skal surkle sånn. Vørter ned tilbake i pumpa. Det går utrolig sakte. Jeg tror vi kan definere dette som støkkmæsj. I hvert fall veldig nære. Nå har det rent såpass langt ned at siden det begynner å bli tørt på toppen her, så da kjører jeg på litt til. Og lar det renne ned. Så ja, søndag har vel god tid, så det går vel bra. Ute regner det, det er en kjedelig høstsøndag dette her. Så da det er det egentlig bare koselig å følge med på kyllinga. Da har det fylt seg opp igjen. Skru igjen av. Så nå ligger den bare litt til sides. Hører det pipler. Så det jo ikke 100% støkk. Men det går sakte, altså. Ja da, det kan vel, håper å si, det er vel så nære støkkmæsj man kan komme uten at det er skikkelig støkkmæsj. Nå har den holdt på over en time med å skylle, men nå er jeg snart ferdig å skylle. Det er siste pulje med vann er i ferd med å renne gjennom her nå. Så da har jeg bedt den om å gå opp i kok, og så hatt opp i den ekstra dypvarmeren for at det skal gå fortere. Jeg tørte ikke å starte speideren, eller så sette den til at den skal starte kok, som jeg vanligvis gjør med en gang jeg begynner å skylle, for jeg skjønte jo at dette her kommer til å gå tregt, og at det da vil begynne å koke før jeg er ferdig å skylle, og da blir ting litt i feil rekkefølge, og sånn kan vi ikke ha det. Så vi får bare vente litt til. Da er det på sin plass med litt antifoam. Og en bitteliten dash med den. 4 år tror jeg har hatt den her. Så nå er vi ferdig å skylle. Dette her har tatt lang tid, for å si det sånn. Nå har jeg ikke helt det kokevolumet jeg skal ha. Det kommer til å bli litt mindre vørter til gjæring i dag. Da er det om å gjøre å få denne her opp i balja mi på som står på gulvet. Og oi, oi, oi. Der gikk det ikke helt som det skulle i dag. Det ble grisete. Det var litt for mye opp inn. Nei. Ja, det er bare å få rydda opp. Faen, er det mulig? Gått opp her, ja. Hva er det som skjedde? Da ble det litt sølete her når vi hadde vekk maltrøret. Da begynner det snart å koke. I dag så skal jeg bruke humlefilter. Det er jo ikke så ofte jeg gjør, egentlig. Jeg gjør det fordi det er så veldig mye humle i bitterhumla. Da er humla vi skal bruke i dag, det er her. 4 pakker med EKG, eller East Kent Golding. Jeg skal ha 274 gram nå på 60 minutter, som er nå, egentlig. Så da hiver jeg 2 pakker oppe, og så måler jeg opp 74 gram.
Eller om en trekkfølge da. Jeg måler opp 74 gram her, jeg. Får vi se, det var 74 gram der, og så to hele pakker i tillegg da. Så vi på 274 gram. 1, 2, 80 med deg. Oi, sånn, det var mer søling her i dag. Og oppi med deg. Og den. Sånn. Så tar jeg og rører det godt inn. Dette her, det... Når man bruker sånne humlefilter, så er det godt å få litt sirkulasjon og hjelper det litt. Sånn at det ikke bare ligger sånn tørt på toppen. Sånn. Da er det i hvert fall i gang. Og så kommer jeg til å røre flere ganger oppi det. For å få litt sirkulasjon. Det er litt for lite sirkulasjon, synes jeg, i disse humlefilterne. Så man får litt dårligere utbytte av humla. Derfor så bruker jeg vanligvis ikke humlefilter, men som sagt, siden det er så mye i dag, så velger jeg å gjøre det i dag. Sånn, da var det på plass, så får jeg ta og tørke opp og rydde litt her. Da får vi se. Da var det 5 minutter boil editions. Beklager bråket, det vifta mi, avtrekksvifta som foregår. Da var det 100 gram humle til. Det så fullt opp i humlefilteret at jeg tar det bare ved siden av. Sånn, rett opp i gryta. Da får vi godt utbytte av den humla. Da har vi det. Det er så fullt oppi her at jeg tenkte at hvis jeg tar den siste humla som bare skal være oppi 5 minutter oppi sammen, så får jeg ikke noe godt utbytte av den. Ja, jeg hadde forresten kjølespiralen oppi når det var et kvarter igjen av koken. Sammen med en Wølflokk-tablett og så litt jernnæring. Det er fullt oppi her nå. Takke av litt grann vørter, for å desinfisere kranen. Der har vi den, og så tilbake oppi. Og da gjennom humlefiltret, så det sirkulerer litt ekstra opp der. Sånn, da er det end of boil. Sånn, og da er det å starte kjølespiralen. Det gjør jeg her. Det går til. Så kommer det ut der, så setter jeg på kaldt vann og ikke svi avløpet mitt fullstendig. Sånn. Og så går jeg på manuell, setter på pumpa og forteller den at den ikke starter før det er 84 grader. Det er greit. Da er det bare å vente litt, da. Da var det nedkjølt til 19,5 grad. Så har det stått et par minutter og bare roet seg ned etter at jeg skrudde av pumpene. Så tar vi av litt grums først, som det alltid vil være, selv om man lar det hvile litt. Sånn, det går bare i vasken, sånn. Og så er det jern vår, da. Det er jo... Den får ikke så mye oppmerksomhet på sendingene, nær sagt, på disse videoene, men det er jo dette som gjør vørter til øl, så det er jo egentlig hovedstjerna hver gang man brygger øl. Da tar jeg og tapper av et par liter oppi her, sånn at den får da begynt å... Ja, det er en sånn vekkejern litt da, med å sette den på jernstarteren. Søler vi enda mer også. Står den der og kommer til, jeg håper å si, vekkes til liv igjen. Da får den stått og jobbet noen minutter før vi skal pitche den opp i gryta vår.
Ja, da har jeg starsana pumpe og slanger, så da det bare å sette det ned. Starsan samles alltid etter at man har tømt ut. Der har vi den, og så stikker jeg den opp i gjæringskarret. Der har vi den. Da åpner jeg kranen her sånn. Skal vi se, og så starter jeg pumpa. Sånn. Da går det opp i karret. Yes! Vi venter, vi venter, vi venter. Sjelden det blir så grisete her på byggedag. Og så det så ekstra synlig når det Staltmann-lager, fordi fargen. Det jo fordelen når du skal vaske opp, da, for da ser du hvor møkka hen. Men tilt. Og så det sånn oksygen. At vi får skapt et godt vekstmiljø til hjernen vi nå straks skal hoppe i. Da purger jeg 2 minutter oppi her med denne oxywanen min. Sånn, da tar vi hjernen. Da det pommelokket på med blow-off, og så skal det stå og gjære i ca. 14 dager. Jeg ser ut fra tilten. Det ser ut som det litt lav OG. Jeg ikke sånn kjempeoverrasket, fordi jeg håper å si det mye som har gått gærent her i dag. Søvling og alt sånt. Men det var så veldig støkk på støkkmersen også. Så da får man også gjerne litt lavere utbytte. Så det var det fra bryggedagen. Sjelden det blir så grisete her, heldigvis får vi si, men det deilig å bli påmynt innimellom hvordan det kan være også. Så da spoler vi vel tiden fram noen måneder, og så skal jeg stå sånn cirka her sånn, og så prøve å smake ølet. Ja, da står jeg her da, og skal smake på ølet nå 4 måneder etter bryggedagen. Det jo noe som heter at en ulykke kommer sjelden alene, og det gjorde jo definitivt ikke på den bryggedagen. Den vaskejobben med alt den der vørteren som havna utover speidel og innredning og alt dette her, det var jo ikke så veldig gøy for å si sånn, men sånn det noen ganger. Og så har det seg sånn da, at på disse kjøleskapene som jeg bruker til å gjære ølet mitt, så det jo sånn av og påbryter. Og jeg skruer jo alltid av de kjøleskapene når jeg holde på med å overføre vørter og så videre, sånn at ikke det står her og piper, ikke sant? Du kjenner helt sikkert til hvordan et kjøleskap med de her alarmlydene. Så, den bryggedagen, altså jeg husker den fortsatt, selv om det har gått 4 måneder. Det var en sånn bryggedag hvor jeg var ordentlig drittlei når jeg var ferdig, og fikk jo dette her på satt etter gjæring og alt dette her, ikke sant? Og så klarer jeg jo da å glemme å skru på den bryteren den etterpå. Og da hjelper det jo ikke å gjære i et kjøleskap. Det gjør man jo for å ha kontroll, jevn temperatur på gjæringa. Så det motsatte skjedde jo, for i stedet for å passe på en kjølig og fin temperatur, så ble jo hele kjøleskapet et varmekammer. Så når gjæringen startet, og gjæren den utvikler jo egen varme, så slapp jo ikke den varmen ut av kjøleskapet, så kjøleskapet ble jo da en sånn varmeskap i stedet for. Som vi ser på denne grafen fra Brewfather, så var jo gjæringen oppe i nesten 29 grader. Det jo helt krise. Nå heldigvis så hadde det gjæret ned ganske mange punkter før temperaturen begynte å bli kritisk, men den siste halvdelen i hvert fall av gjæringen, den foregikk på jæsklig høy temperatur. Og jeg var så, da var jeg sur på meg selv for å si det sånn. Det mulig å glemme det? En bryter. Så jeg får jo nesten si beklager Espen Lothe. Det var jo synd at det var ølet ditt dette klønte greiene mine skulle gå utover. Men da har vi jo da en gyllen mulighet, da får vi se det sånn, på å kjenne
Ja, hva skjer egentlig med ølet da, når du gjærer det så høyt? Kan vi begynne med litt aroma? Altså, det helt klart et røstet øl. Jeg var jo, som jeg sa innledningsvis på bryggedagen, jeg var jo veldig i tvil om så mye røstet malt. Det går det liksom? For jeg har jo brygget mye stout og porter tidligere med røstet malt, og da har jeg jo brukt mye mindre, og synes jo det har liksom vært nok smak da. Så den røstet aromaen, den definitivt til stede. Og om det noe mer å si om den aromaen, det vet jeg ikke, egentlig. Fordi det røstet. Og det det. Fargen på ølet jo kjempefin. Det svart, for å si det sånn. Og fargen på skummet også veldig fint. Nå har jeg da latt dette ølet stå en stund etter at jeg tappet det. Sånn at det får kommet opp litt i temperatur. For å drikke dette ølet iskaldt, det ikke spesielt godt, rett og slett. Det må litt opp i temperatur. Da kommer aromaen og smaken mye mer fram, og ølet blir mye bedre. Så en 8-10 grader og oppover, det det som best for et sånt øl. Egentlig de fleste øl spør meg, da, men i hvert fall sånt. Ok, da sier jeg skål, og så tar vi en smak. Ølet godt. Ølet røstet. Det veldig, veldig god røstet smak. Og så var det dette her da med den høye gjæringstemperaturen. Klarer jeg å skjønne, spotte, hva har den høye gjæringstemperaturen gjort med ølet? Jeg må ta en slurk til for å kjenne etter. Det nok et lite esterpreg. På ølet. For det som skjer da, når du gjærer for høyt, så dannes det en del uønskede estere, altså usmaker. Da kan du jo si det sånn at jeg var jo heldig på en måte at det var nettopp dette ølet, hvor det skulle skje. Hadde jeg brygget en lett pale ale, så hadde jo de usmakene kommet veldig fram, men siden det så mye smak fra før, spesielt dette røstet preget, så kjenner jeg ikke de esterne så veldig godt. Men siden jeg vet om det, og kjenner etter, så jo, det noe litt rart der. Nesten som at det smaker litt gjær, hvis du skjønner. Altså det, men det ligger langt bak i smaksbildet. Så jeg tenker at det gikk bra. Så av den positive siden av smaksbildet her, da, så det jo, i tillegg til dette røstet, så det jo som... Kinn beskriver selv på hjemmesiden sin at det litt sånn sjokolade- og karamellpreg. Og jeg synes det et godt øl. Det er kanskje litt tynt. Det burde kanskje hatt litt mer fylde. Jeg hadde jo rikelig med flakede produkter oppi også, så det jo vanskelig å tro at det skulle hatt mer av det. Kan gjæringen ha hatt noe med det å gjøre? Jeg vet ikke. Kanskje. Altså, og det jeg mener med tynt, at det liksom, munnfølelsen litt mer på vann enn grøt, liksom. Selv om det langt unna vann, da. Men ja, bare for å sette det på spissen. Og ja, det går definitivt an å lage et øl med så mye røst av malt. Det gikk veldig bra. Et godt øl, men kan nok bli enda bedre hvis man husker å skru på kjøleskapet når man skal gjære. Så med det så takker jeg Espen Lothe for hjelp til oppskriften. Lurer jo på hvor langt unna jeg var. Og det gikk jo ikke an å få tak i dette ølet. Jeg hadde jo tenkt å stå her med originalvaren fra Kinn og sammenligne med min egen, men de selger ikke på Polet lenger. Da sier jeg skål, og takk for at du så på denne episoden av Den Experts. Trykk gjerne like og abonner og alle disse tingene der, og så ses vi igjen neste gang. Ha det!